Hva er det som har skjedd her på Valmyrene i morgentimen i dag? Gjennom helgen og for så vidt i natt også, så har det kommet inn meldinger om hærverk i området. I den forbindelse så var vi på stedet for å sjekke en ny melding om hærverk. Og i nabohuset der det er gjort hærverk, har en person tatt tilhold som var mistenkt for hærverket. Og han, da politiet fikk kontakt med ham, så var han truende overfor politiet. Og utløste en politiaksjon på stedet. Det var ganske mange politibiler her, og det har tatt litt tid å få kontroll på vedkommende. Ja, det var en trusselsituasjon som sagt, som oppstod da politiet fikk kontakt med han, hvor han gikk inn igjen og låste døra, og vi hadde ingen indikasjoner på at det var noen andre i huset sammen med han da. Det var et fraflyttet hus. Så da har ikke vi dårlig tid heller, så da velger vi å bruke tid og heller få han til å komme ut og ta kontakt med oss da. Så nå er alt under kontroll? Det er rolig? Ja, han kom til slutt ut av huset og ble pågrepet, og ivaretas nå videre av politi og helsepersonell.